Jeg heter Harald og jobber med utvikling av nye nettjenester i utdanning.no. Her er noen eksempler på noen vanlige spørsmål som nettjenesten skal hjelpe deg å finne svar på. Hva slags jobbmuligheter har du hvis du studerer arkeologi? Hva gir best jobbmuligheter om du tar barnehagelærerutdanninga eller barnevernsstudiet? Og får du jobb hvis du tar bachelor i historie? Og kan man leve av lønna du får som lastebilsjåfør? Hvis du er interessert i å forstå hvordan arbeidsmarkedet i Norge fungerer, så er det noen type informasjon som er lettest å forstå gjennom skriftlige forklaringer, sånn som yrkesbeskrivelsene til utdanning.no. Men det finnes også en del informasjon som forstås best gjennom tall. Når det gjelder sånne kvantiteter, sånn som for eksempel celsiusgrader og kilometer i timen og liter og sånt, så er det størrelser som vi har et forhold til i hverdagen, og som derfor er lett å forstå. Men tall som har med arbeidsmarkedet å gjøre, er noe de færreste egentlig har noe særlig forståelse, sånn hverdagslig forståelse for, med mindre du da er samfunnsøkonom eller noe sånt. Så hva som er vanlig arbeidsledighetsprosent, eller hvor stor del av nyutdannede som får seg en relevant jobb, eller hva som er medianlønn i Norge, det er tall som du egentlig ikke har noe forhold til i hverdagen din. Det er to forskjellige typer innhold som kan sammenlignes i den tjenesten her. Enten kan du se yrke side om side, eller du kan se utdanningskategorier side om side. Hvis du velger yrke, så er den basert på informasjon som kan hektes på vår yrkesbeskrivelse. De har vi 600 av. Hvis du velger utdanninger, så er det basert på utdannelsesbeskrivelsene som vi har 350 av. Her ser vi da for eksempel JUS. Hvis du vil sammenligne yrke, så kan du filtrere yrkene basert på interesse, for eksempel helse og språk. Så får du en litt kortere liste over de yrkene som er aktuelle. Hvis du vil sammenligne utdanninger, får du i tillegg et nivåfilter hvor du kan filtrere etter videregående, fagskole og universitet og høyskolenivå. Så hvis vi her skriver elektriker og lærer, så får vi opp opplysninger om hvert av yrket i en kolonne. Og så får vi nedover her 6 forskjellige indikatorer med forskjellig arbeidsmarkedsstatistikk knyttet til det yrket. Lønnsstatistikken på sammenligning utdanning.no viser lønn gjennom stolpediagrammet, hvor høyden på stolpen er størrelsen på lønna. Og det her justeres i forhold til hverandre. Så hvis jeg her viser helsefagarbeider sett i sammenheng med sykepleier, og så hvis jeg da legger til lege, så krymper de helsefagarbeider og sykepleierstolpen, fordi det har kommet en enda høyere stolpe for allmennpraktiserende lege. Standardvisningen for lønnsstatistikk på sammenligning utdanning.no er ikke å vise gjennomsnitt, som er kanskje det folk er mest vant til å bruke, men medianlønn og øvre og nedre kvartil. Det krever kanskje litt forklaring. Hvis vi hadde tenkt oss at vi bare skal regne median av 12 innbyggere, så ser vi at hun har 35 000 i månedslønn, her en med 52 000 i månedslønn, en med 31 000 i månedslønn. Så det første vi gjør når vi skal regne ut median, er å sortere de fra lavt til høyt. Medianverdien av den da i midten. Samme med kvartil, da deler du de 4 like store grupper, og så leser du av hva som den nederste 4 delen tjener, den midterste er da medianen, og så hva den beste 4 delen tjener er da den øvre kvartil. Det å lære den typen her spredningsmål, det er ungdomsskolepensum, så vi håper at mange mattelærere kanskje kan benytte det her for å gjøre den delen av statistikkpensum litt mer engasjerende. Og det å vise, lære å tolke stolpediagram, det er også en del av ungdomsskolepensum i matematikk. Lønnsstatistikken på utdanningene er også visningsalternativet. Det er forskjellige måter å beregne eller å presentere lønnstallene for et yrke på. Det er faktisk over 400 forskjellige måter du kan få presentert eller beregnet tallene for et yrke. Du kan velge å se bare heltidsansatte, bare deltidsansatte eller både heltid og deltid. Og så oppdateres de søylene etter det. Du kan velge å se bare alle sektorer, eller om du vil se hva forskjellene er mellom privat, statlig og kommunal sektor.
Du kan velge å legge til overtidsbetaling eller å ha bare avtalt lønn. Du kan vise medianlønn, eller gjennomsnittslønn, eller median- og kvartillønn. Eller du kan få det presentert på som månedslønn, eller omtrent hva det ville vært som timelønn, hvis man bare antar at alle jobber 37,5 timer til sammen. Så den er ikke helt precis. Du kan også få sett lønnsforskjeller mellom kjønn. Det er at du får en stolpe her for hva lønnsnivået er blant menn, og en stolpe hva lønnsnivået er blant kvinner. Kanskje ikke så overraskende, så det yrket med størst forskjell mellom den best og dårligst betalte firedelen, det er idrettsutøvere. Det er det over dobbelt så høy lønn hos det øvre kvartil som nedre kvartil. Og det samme finner vi hos aksjemeglere og geologer. Og hos IT-sjefer så tjener den best betalte firedelen 1,5 gang så mye som den lavest betalte firedelen. Blant yrkene med aller minst lønnsforskjeller, så finner vi helsesekretærer, bussjåfører og grunnskolelærere. Blant helsesekretærer så er det så vidt du ser forskjellen mellom de her strekene, og det er bare 40 000 i lønnsforskjell mellom den best betalte firedelen og den dårligst betalte firedelen. Og blant grunnskolelærere så tjener den høyest betalte firedelen, de tjener bare 15% mer enn den dårligst betalte firedelen. Så det her er blant de med minst lønnsforskjeller. Hvis vi skulle på visningsalternativet for å se på lønnsforskjeller mellom kvinner og menn, så finner vi av og til ut en del pussige ting. For eksempel er medianlønn blant kvinnelige bibliotekarer høyere enn lønnen til mannlige bibliotekarer. Mens blant jurister så er det veldig mye høyere lønn blant menn enn kvinner, for der er det stor lønnsforskjell. Mens for lønnsforskjeller mellom jordmødre, så er det jo omtrent nesten bare kvinnelige jordmødre, så der har vi ikke noen tall å vise i det hele tatt, for det må være minst 100 personer før Statistisk sentralbyrå legger ut lønnsstatistikk for yrket. I noen yrker viser vi ikke bare hva faglærte tjener, men også ufaglærte. For eksempel bibliotekar kan du også se hva bibliotekassistenter, altså de som ikke har bachelorgrad i faget, tjener. For ca. 50 yrker som krever fagbrev, så viser vi også hva lærlingers lønn er i det samme grensesnittet. Så her kan du for eksempel se hva ambulanselærlinger tjener. For et hundretall av yrkene i sammenligning utdanning.no, så er yrket bare tilknyttet én lønnsstatistikkategori. For eksempel hvis vi ser på apoteket, så vet vi at alle apotekere er farmasøyt, men vi har ikke tall på bare apotekere. Så hvis vi for eksempel ser på lønnsstatistikken for provisorfarmasøyt, så er det også tilknyttet lønnsstatistikkategorien farmasøyt. Det vil si at vi får akkurat de samme tallene for de to yrkene, fordi begge er tilknyttet den samme overkategorien. Det kan selvfølgelig være litt forvirrende, det gjelder særlig legeyrket, hvor du har massevis av forskjellige spesialiseringer, men hvor vi bare får én lønnsstatistikk som er felles for alle de. Hvis Statistisk sentralbyrå hadde laget lønnsstatistikk på detaljnivå, på for eksempel på apoteker, provisor, farmasøyt, så hadde vi presentert det i stedet for, men dessverre så er det her mest nøyaktige vi kan få. Hvis du skal se lønn for sykepleiere, så kan sykepleier referere til to lønnsstatistikkategorier, enten sykepleier eller spesialsykepleier. Ved å klikke på denne radioknappen her, så kan du veksle mellom hvilken av de her som skal vises og det skal hentes tall fra. Men hvis du har lyst til å se på helsesykepleier, så er det sånn at helsesykepleier er en spesialsykepleier, så da får du ikke opp noe valgalternativ her. Men da får du også tall for anestesisykepleiere og intensivsykepleiere, som også er spesialsykepleiere. Indikatoren for arbeidsledighet viser noe litt annet kanskje enn det dere tror. Fordi at for å bli telt i statistikken over arbeidsledige, så må man ha registrert seg som arbeidssøker på NAV. Det vil si at hvis du er uten jobb og ikke har registrert deg på NAV, så blir du ikke telt som arbeidsledig. Blant de utdanningsgruppene som vi har tatt frem som eksempler her, så er politiutdannet, de kan være eksempler på de som har veldig lav arbeidsledighet, 0,2%. Mens tekstildesign, der er et av de høyeste tallene, 6,2% er arbeidsledige der. Og arkeologer 2,5% og pilotutdannet 3,5%.
Hvis dere kikker på mange av de her arbeidsledighetstallene, så vil dere se et visst mønster, og det er at stort sett hvis du har fullført en utdanning, for det er stort sett det vi viser her, altså de som har fullført en utdanning, så er ledigheten stort sett ganske lavt i landet her. Så hvis vi hadde tatt med de som er dropouts og som ikke har fullført noe videregående eller grunnskole i det hele tatt, så ville det tallet for ledighet vært mye, mye høyere der. Så en stor del av, og det drar gjennomsnittet opp, sånn at det er veldig få av utdanningsgruppen og yrken som har en ledighet som er like stor som gjennomsnittet for hele befolkningen. Hvor vanskelig er det å få relevant jobb når jeg er ferdigutdannet? Det er jo noe de fleste lurer på når de skal velge utdanning. Og for å hjelpe dem i å få svar på det spørsmålet, så har vi laget indikatoren arbeidsmarked. Arbeidsmarkedsstatistikken den viser vi også på yrkesbeskrivelsene, men den er litt mer avansert, den visningen den, i sammenlignutdanning.no. Det den statistikken jeg viser er hva slags yrke eller hva slags arbeidsmarkedsstatus har alle de som har fullført den utdanningen her før. De som har studert sosiologi på universitetet, det vanligste yrket blant de er å være saksbehandler. 1200 sosiologer jobber som saksbehandlere. Og 350 av dem jobber som forsker. Og 330 sosiologer er butikkmedarbeidere. Det går også an å se hele den lange lista over alle yrker som sosiologi har rekruttert til. Ved å klikke på den søyla med flere yrker, så kan du dele den helt opp til det er nesten, ja, helt til det er 5 enkeltpersoner. Så her kan du se alle de jobbene som sosiologer har fått. Vi har også lagt til rette for en del avanserte visningsalternativer for arbeidsmarkedsstatistikken. Hvis du for eksempel lurer på hvor stor del av de som har tatt barnehagelærerutdanning som står i yrket og ikke har valgt seg en annen jobb, eller hvor stor del av dem som har rykket opp til å bli barnehagestyrer, så kan du finne det ut her. Vi kan da gå på visningsalternativet, og så kan du velge trevisning. Det den gjør er å vise andeler i stedet for antall. Så nå ble den forandret til trevisning, og da ser du at 56% av de som har barnehagelærerutdanning jobber som barnehagelærer. Og 6% av dem er barnehagestyrer. Visningsalternativene gir også mulighet til å undersøke kjønns- og aldersfordeling. Hvis du klikker på menn og kvinner, vil du kunne se hvor stor del av barnehagelæreren som er kvinne, og hvor stor del av dem som er menn. Du kan se på aldersprofil, hvor stor del som er over og under 40 år, eller du kan se hvor mange som jobber i privat sektor og offentlig sektor. Eller du kan dele det inn i hvor mange som er nyutdannet, kontra hvor mange som har fått utdanninger for 4-10 år siden, og alle andre. Den kategorien i arbeidsmarkedsstatistikken som vi får mest spørsmål om, egentlig fordi den er litt forvirrende og litt vanskelig å forstå, er kategorien ikke i arbeid. Vi ser at de som har tatt fagbrev i IKT-servicefag, så er det ganske vanlig å være ikke i arbeid. Og også blant de som har studert kunstfag, så er det den aller vanligste arbeidsmarkedsstatusen å ha. Men et fag som for eksempel geofag, altså geologiutdanning, så er det forholdsvis sjelden å være ikke i arbeid. Men hva skal så til for å bli klassifisert som ikke i arbeid? Jo, du må ha tatt utdanningen, og så og fullført den, og så må du verken være ansatt i et yrke, eller selvstendig næringsdrivende, eller registrert ledig, eller i videre utdanning. Så det er en slags restkategori av alle de som ikke har en annen jobb. Så hvis du er på en eller annen trygdeordning, så vil du ofte havne i ikke i arbeid. Men ikke hvis du er arbeidsledig, for det er en egen kategori. Så hvis du for eksempel reiser på jordomseiling og ikke jobber et år og lever på oppsparte midler, så havner du også i ikke i arbeid. Så det er litt vanskelig å tyde entydig, men som regel betyr ikke i arbeid at du er på en eller annen trygd av en eller annen grunn. Men vi kan ikke skrive trygt, fordi noen er ikke det. Men hvis vi bytter til trevisning, så kan vi se hvor vanlig ikke arbeid er av helheten.
Så for eksempel i IKT-servicefag, så selv om det ser mange ut og det ligger på topp på lista, så er det bare 11% av de med IKT-servicefag som er ikke i arbeidskategorien. Mens i kunstfag så er det faktisk nesten 30% som er ikke i arbeid. Og pluss at 3,8% også er arbeidsledige, som er mye høyere enn gjennomsnittet. Mens på geofag så ser vi at det bare er 5% som er ikke i arbeid. Vi har også en indikator på hva som er vanlig utdanningsbakgrunn for de som har et bestemt yrke. For ganske mange yrker så kreves det en bestemt fag eller en bestemt autorisasjon for i det hele tatt å slippe inn, og da gir ikke denne statistikken så spesielt revolusjonerende nytt. For eksempel må alle leger være medisinutdannede og alle advokater være juristutdannede, altså den indikatoren her vil i så fall ikke si så mye. Men hvis yrket i teorien er åpen for alle, så gir det her en indikasjon på hva som er de faktiske utdanningskravene basert på hva alle de som har det yrket her faktisk har som utdannelsesbakgrunn. Så hvis jeg ser på journalist, så ser vi at bachelor i journalistikk er den aller vanligste utdanningsbakgrunnen for å bli journalist. Men vi ser også at allmennfag fra videregående og exfil er mange som har som utdanningsbakgrunn før de har blitt journalist. Men hvis vi spalter det her opp i, for eksempel, på alder, så ser vi at blant de nyutdannede så ser det ut til å nesten være et krav om å ha bachelor. Indikatoren selvstendig næringsdrivende, den sier noe om hvor stor del av de som har utdannet seg til det her, er det som driver et eget firma i stedet for å være ansatt et annet sted. Hvis vi ser på reindriftsfag VG3, så er det over 60% av de som driver eget firma. Og hvis vi deler det her opp i de som er nyutdannet og de som har utdannet for 4-10 år siden, så ser vi at det her stiger i hvor stor andel som har næringsdrivende. Mens frisørfag, for man kanskje skulle tro det var vanligere og mye vanligere å drive eget firma, så er det fort bare 5% som er næringsdrivende. Og elektrikere er det også veldig bare 2%. Men kunst og håndverk, så ser vi at en syvdel av de driver eget firma. Og hvis du har trodd at de som har politiskolen, at mange av dem blir privat etterforskere som er organisert som et firma, så er det forsvinnende liten andel av alle som er politiutdannet. Indikatoren for sektoret er forhåpentligvis ganske selvforklarende. Den sier noe om hvor stor andel av de som har den utdanningen her, er det som jobber i henholdsvis privat sektor og offentlig sektor. I offentlig sektor så inngår det kommune, fylke og stat, mens i privat sektor så kan det også inngå offentlig eide selskaper, men de da organisert som privat. Her har jeg tatt frem to ekstreme eksempler. Av politi så er 95% av de med politidanning jobber offentlig sektor, mens brønnfaget sementering så er alle jobber i privat sektor og ingen i offentlig sektor. Hvis du har noen forslag til noen forbedring av den tjenesten her, eller noe som burde vært rettet på, eller hvis du har noen tanke om noen indikatorer du gjerne skulle ha sett lagt til den tjenesten her, så ta gjerne kontakt, så skal jeg prøve å svare det så godt jeg kan.